Det er sommertemperaturer her nå. Det er vi direkte inne fra sommerværet her i Norge. Ok, nå. Så skal jeg lage vafle. Det var én ting. Jeg skal hjemme og sove hjemme alene, og da var... Oppvaskmaskinen. Ja, dette kjørte jeg ned. Det er jo bra. Og så litt lyst til det. Ikke gjør dette hjemme, ok, folkens? Det er Amanda! Nå skal vi opp. Åh! Oh my god! Nei! Hallo! Ikke ta huet mitt! Hei! Au! Jeg vet, nei! Kira har fått det nå. Nå er det pannbånd. Always look on the bright side of life. Da ble dessverre en grandis til middag i dag. Fordi mamma og pappa ville ha det. Jeg skal... Bruker litt av, la med litt gammel chili, noen gamle taco-lefse, pluss litt mer, og lage wrap som lunsj. I dag så er det 13. fredag den 13. Shit, det er egentlig sjukt ironisk. Skolen er stengt på grunn av dette koronavirus-greiene, og... Kinkenakken, mann. Korona. Wow! Alt du trenger å vite for å gå ned i vekt. So, hey guys. Welcome to my food blog. Så skal vi tilsette taco-krydder. Så er det bare å lempe opp på. Vi kan egentlig ta tre pakker, tenkte jeg. Så det er bra. Hvordan får mamma en firkant da? Pyggen, ut! Jeg har lyst til å ha den TV-en der. Som jeg ikke bruker lenger. Vi brukte den før. Og inn. Her. Fordi... Så jeg har den her. Og så kan jeg koble den bare ut av der. Og sette den opp her. Og se på film. Og Netflix and chill. Jeg prøver mic, så dette er med mic.